Så vi ønsker å gå videre til cosplay prize ceremony. Kom ut, kjære dommere! Ja. Ah, vakre dommere! Hvordan går det? Har dere fått tenkt igjennom mye? Ja, nå har vi tenkt veldig mye. Dette var fryktelig vanskelig, for det var veldig mange veldig dyktige cosplayere på scenen. Det var faktisk så vanskelig at vi ble nødt til å sette på en kategori til. Hva var den kategorien? Du, den kategorien gikk til mest malplasserte dialekt. Ikke min vel? Jo. Hvilke kriterier er dere kommer til å dømme deltakerne på? Ja, det ble veldig mye kriterier å dømme etter etter hvert. Vi måtte bruke elimineringsprosessen. Det gikk mye på innlevelse på scenen. Det gikk på gjennomførte kostymer. Det gikk på gjennomtenkthet, ikke minst. Det gikk på cosplayernes eget engasjement i forhold til karakterene de hadde valgt og helhetlig kostyme. Ja. Sikkert totalopplevelsen også? Absolutt totalopplevelsen, altså. Ingen tvil om det. Jeg tror det er utrolig mange spente bak her nå, altså. Er dommerne klare? Vi er klare, og det er vel cosplayerne også? Ja, da tror jeg vi rett og slett kan si at kan vi få alle cosplayerne ut på scenen? Åh! Der har vi det, ja. Jeg går litt bak deg, gjeng. Det bra, det bra. Wow! I'm gonna bang, bang, bang. I'm gonna bang, bang, bang. Og så her er den ene skumle etter den andre spennende og den tredje sexy. Og for ikke den ene, den fjerde mest fantasifulle. Jeg er så imponert over kreativiteten til alle sammen og alle de som har møtt opp. En stor applaus for de premierende deltakerne alle sammen! Fy faen, jeg må si, jeg digget innslaget ditt. Altså. Ja, det er så bra, så vi lagde en kostym på 1, 2, 3. Vi begynner å bli klare for å kåre noen vinnere. Har vi noen spente kandidater her? Er du spent? Ja, det er godt og varmt her nå. Ja, det er det. Hva med deg? Hvordan føles det? Veldig nervøs og litt scary. So, Mr. Captain America, how is your gut feeling right about now? Right about now, it's awesome. It's fucking awesome! Og Bane, er du klar? Yes. Kan du ta sitatet for meg? I am Gotham's reckoning. En gang til. I am Gotham's reckoning. No. Hvordan er magefølelsen her? Det er helt grei, egentlig. Iskald, kul og rolig? Ja. Det er ikke som å slåss mot zombier i cyberspace, liksom? Nei. Dette tar vi med knusende ro. Så deilig! Så fine deltakere. Da er det vel på tide å se om vi kan kåre en vinner. Oi. Kjære dommer. Ja, det er på høy tid. Vil du gå oss tre frem? Skal vi lage en liten åpning her? Unnskyld du, søtter. Slepp dommerne frem. Vær så god. Du-du. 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 Den var bedre, takk. Nei. Og vinneren i kategorien Gold Art er... Ok, unnskyld, så jeg bare got carried away. Nei, never mind. Ok, da skal vi få en konvolutt. Vi har fire kategorier, og den aller første kategorien er Golden Art. Vi er veldig spente. Vi har resultatet. Her har vi svaret. For stort engasjement og masse kreativitet på veldig kort tid. Bjørn-Kristin Nyland, som soner fra League of Legends!
Yes, gratulerer! Wow! Tusen blanke norske kroner. Det vel fortjent. Hva føler du nå? Ja, jeg føler meg varm. Veldig, veldig varm. Jeg tror det noen andre her som føler seg grønne av misunnelse i hvert fall. Fantastisk, utrolig bra. Veldig flott sjekk. Tusen takk skal du ha. Takk for deltakelsen. Utrolig tøff kostyme. Så, videre til neste. Og i kategori nummer to, som heter så mye som Hidden Gem, så har vi fått en konvolutt. Og i den konvolutten står det så mye som... Det var en veldig skummel musikk. Nei, ja, det står ikke seilen til. Nei, faen. Da... Oi, får ikke se. Nei, ikke noe spil. Flott innlevelse i karakteren, og kreativ materialbruk. Og ikke minst, best publikumrespons! Dere vet hvem det er? Jeanette Stilen som Pyro fra Team Fortress 2! Yeah! Hun bare stakk av! Hun bare stakk av. Hun hadde ikke tid til oss. Ja, vi har sikkert brukt så mye tid på det kostymet, så det egentlig helt greit. Får du ikke 72 timer? Oi, da kommer du tilbake. Ja, deilig. Hei! Det funker ikke det. Er du glad? Jeg er glad. Utrolig kul kostyme. Jeg elsker Team Fortress. Og fy søren, denne her var vel fortjent. Da kan du gå. Tusen takk. Da kommer vi til tredje kategori, og det er... Hvor er bassen? Ah! Og til og med Arne kom! Da det tid for Lost Art! I den tredje kategorien Lost Art så har vi for et uventet, originalt og perfekt gjennomført kostyme. Og veldig uventet valg av karakter. Hvem kan det være? Vi sier gratulerer til Anette Jensen som Carl Sagan! Helt fantastisk. Det var 2000 blanke norske kroner rikere, og hvordan føles det? Wow. Uventet. Har du lyst til å hilse til noen og takke noen, eller? Nei. Ingen nevnt, ingen glemt? Ja. Veldig bra. Uansett, gratulerer skal du ha. En applaus! Jeg må si det at du er kanskje god i beatboxing, men jeg er best på luftgitar. Jeg har faktisk vunnet en luftgitar-konkurranse. Har du det? Ja. Hvor? Når? Folkehøyskolen. Når? Jeg var veldig flink, altså! Kunne ikke du tatt en... Skal vi se, er det ikke noen kule gitar-soloer som du bare kunne tatt her i full fart? Nei, da måtte jeg ha noen musikk på. Nei, det går ikke. Da kan vi gå videre til... Der, ja. Da har vi en helt splitter ny kategori. Det er et imponerende kostyme og flott materialvalg. Gjennomført kostyme, men også det er den mest malplasserte dialekten. Karsten Nilsen, som er Nazgul. Yay, Karsten! Gratulerer så utrolig mye. Du får en fet ekstern harddisk på 1 terabyte, så du har plass til et par serier til. Jeg fant denne mobiltelefonen. Vil du bytte? Nei. En gang til? Nei. Men det var jo en utrolig kul, ny og improvisert kategori å få en premie. Hva synes du om å bli slengt inn, få en helt egen kategori å konkurrere i?
Så lenge jeg kommer fra Bergen, så er det vel greit? Tydeligvis. Er det noen andre fra Bergen her? Ja, det var en! To! Ja, veldig herlig. Uansett, masse gratulerer. Du kan gå backstage. Legger den her, jeg. Åh, Michelle. Nå er det veldig spennende. Ja, vi aner jo ikke hvem som har vunnet de forskjellige kategoriene på forhånd. Så jeg er jo like spent. Nei, jeg tror ikke jeg er like spent som deltakerne, men nesten. Se på bassen. Vi skal utnevne en vinner i den siste kategorien, bassen. Som er den største kategorien, som er årets du. Cosplayer TG du. 2013. Du. Vi deler ut denne prisen her for en fantastisk helhet. Kvalitet og gjennomføring av karakteren. Vi ser godt at du drar inspirasjon fra et spill som du virkelig elsker. Og vi gratulerer Tine Marie Riis! Det var jenta si det! Du, hvordan føles det? Jeg vet ikke. Helt flott. Det blir litt rart å ligge for, jeg føler litt tåre. Nei. Du, så herlig. 4000 blanke norske kroner, det kan vel nesten bli et helt nytt kostyme, det? Kanskje to til og med. Kanskje til og med to? Ja, jeg planlegger å cosplay flere characters fra League of Legends, siden jeg er så stor fan. For et fantastisk engasjement. Da ser vi det kanskje neste år. Det gjør dere garantert. Med ny kostyme, awesome. Og vi gleder oss vilt! Gratulerer med førstepremien! Gratulerer til alle deltakerne. Vet du hva? Dere har bare vært helt fantastiske. Tusen takk til våre super vakre dommere. Vi vil gjerne ha alle cosplayerne backstage, så da kan dere bare fortsette ut den retningen. Og mens de tusler ut, så kan vel vi begynne å jobbe litt med pulsen og med lommeboka. Fordi vi skal vel dele ut ganske mye greier, og vi har jo litt på agendaen og sånn. Ja, Arne. Kjære jenter og gutter og nørder og alt det. Er dere litt misunnelige på de 4000 og 2000 som ble delt ut? Nei, eller ja! Jeg gleder meg i hvert fall til å se et enormt mye større engasjement neste år. Dette her var en premiere, og den gikk langt over der vi hadde regnet med at den skulle treffe. Absolutt. Og vi har også flere ting som venter. Vi har ting på agendaen! Vi skal dele ut premier! Er det noen som er hypp på noen fete premier, eller? Er det noen som vil ha en 3D-TV? Vi kommer til å dele ut Monster Headset, vi har 3D-skjermer, vi har det ene og det andre. Det skal vi dele ut når vi har Fun and Games-aktiviteter, når vi drar dere opp på vår scene. Men det skjer først etter en bitteliten pause. Så da vil jeg bare at dere som er de mest kuleste i publikum, de mest, ja, du, mest veltalende, det er det, ja, deg, og de som er mest flørtende, jeg liker å bli flørt. Yes, we like some flirting! Nei, den var til meg. Den var til deg, ok. Uansett, vi er straks tilbake etter en liten pause. Hei så lenge!